Leksjon 1. Opprettholde en sunn livsstil. Det høres overkommelig ut. Hva annet kan jeg gjøre for å holde meg frisk og aktiv? Det er viktig å spise næringsrike måltider, og det er like viktig å holde seg hydrert. Absolutt. Jeg prøver å inkludere en rekke frukter og grønnsaker i kostholdet mitt. Det er en flott tilnærming. Variasjon sikrer at du får i deg en rekke vitaminer og mineraler. Jeg ønsker også å inkludere regelmessig trening i rutinene mine for å holde meg i form. Det er en fantastisk idé. Å finne aktiviteter du liker vil gjøre det lettere å holde seg til det. Nøyaktig. Jeg tenker på å blande cardio med litt styrketrening for balanse. Det høres ut som en solid plan. Konsistens er nøkkelen til å opprettholde en sunn livsstil. Jeg er spent på å komme i gang og se hvordan disse endringene påvirker mitt velvære positivt. Leksjon 2. Besøke Buckingham Palace. Du bør definitivt besøke Buckingham Palace når du er i London. Så du The Changing Edegard da du var der? Ja, det gjorde jeg. Det var en så fascinerende opplevelse fylt med tradisjon og seremoni. Jeg kan tenke meg. Vaktenes presisjon og disiplin er imponerende å være vitne til. Absolutt. Fargene på uniformene deres mot palasets bakteppe er fantastiske. Det er også en flott fotomulighet. Fikk du noen minneverdige bilder? Jeg tok ganske mange. Atmosfæren rundt palasset er så levende og full av liv. Det er fantastisk. Det er opplevelser som disse som gjør det så berikende å reise. Jeg kunne ikke vært mer enig. Hvert besøk lærer meg noe nytt om historie og kultur. Leksjon 3. Narkotikatesting i idrett. Det er interessant å tenke på hvordan narkotikatesting begynte i de olympiske leker, og markerte et sentralt øyeblikk i menneskets atletiske historie. Absolutt. Det var et betydelig skritt mot å sikre rettferdighet og integritet i sportskonkurranser. Før det brukte idrettsutøvere ofte prestasjonsfremmende stoffer uten konsekvenser. Ja, og det reiste alvorlige etiske spørsmål om hva det vil si å konkurrere rettferdig. Nøyaktig. Innføringen av narkotikatesting bidro til å jevne konkurransevilkårene for alle konkurrenter. Det gjorde det. I tillegg oppmuntret det idrettsutøvere til å fokusere på trening og naturlige evner i stedet for snarveier. Jeg tror det er utrolig viktig for sportsånden. Definitivt. Det forsterker ideen om at hardt arbeid og dedikasjon bør være nøkkelen til suksess i friidrett. Jeg lurer på hvordan testmetodene har utviklet seg gjennom årene for å holde tritt med nye stoffer. Leksjon 4. Reiseplaner. Jeg tenker på å besøke Frankrike, Italia og Spania. Noen anbefalinger om hva man kan se? Det er fantastiske valg. Hvert land har sin egen unike sjarm og attraksjoner. Absolutt. I Frankrike har jeg hørt at Eiffeltårnet er et must-see. Definitivt. Gå heller ikke glipp av Louvre, det er hjem til noe utrolig kunst. Flotte forslag. Hva med Italia? Noen høydepunkter der?
Du kan ikke gå galt med Venezia og dets vakre kanaler, og Romas historie er bare fantastisk. Jeg skal sørge for å legge dem til på listen min. Og hva med Spania? Barcelonas arkitektur, spesielt Gaudis verk, er virkelig bemerkelsesverdig, så husk å besøke. De høres alle fantastiske ut. Jeg kan ikke vente med å utforske og fordype meg i kulturene. Leksjon 5. Wildlife Wonders. Jeg kan ikke tro hvor vakkert dette stedet er. Se på trærne og den åpne himmelen. Det er virkelig fantastisk, og bare tenk, vi kan til og med få øye på noe dyreliv hvis vi er heldige. Absolutt. Jeg har alltid ønsket å se en hjort i sitt naturlige habitat. Synes du vi bør pakke en kikkert? Ja, det ville vært en god idé. En kikkert vil hjelpe oss med å se nærmere på alle de vi møter. Og hva med snacks? Jeg hører at fotturer gjør deg veldig sulten. Definitivt. Vi burde pakke litt stiblanding og kanskje noe smørbrød til eventyret vårt. Det høres perfekt ut. Vi bør også ta med mye vann for å holde oss hydrert mens vi utforsker. Godt tenkt. Å holde seg hydrert er viktig, spesielt hvis vi er ute i solen en stund. Bør vi også vurdere å ta et kamera for å fange øyeblikkene vi finner? Leksjon 6. Historiske skatter. Jeg har hørt så mye om de historiske stedene i dette området. Har du besøkt noen? Ikke ennå, men jeg har lest at det er noen fascinerende attraksjoner verdt å se. Hvilke synes du er et must-see? Jeg synes vi absolutt bør sjekke ut det gamle fortet. Den er rik på historie og har fantastisk utsikt. Det høres spennende ut. Jeg elsker når historie og vakker natur kommer sammen. Og ikke glem museet i nærheten. Den har utstillinger som viser den lokale kulturen. Jeg er helt for å lære noe nytt, spesielt om historien til området vi besøker. I tillegg kan vi bli med på en gødet tur for å få dypere innsikt i den historiske betydningen av hvert sted. Flott idé. På denne måten vil vi ikke gå glipp av noen interessante historier eller fakta. Leksjon 7. Gruppedynamikk. Jeg fant nettopp ut at vi er i gruppe 4, det betyr at vi må holde oss organiserte. Ja, la oss sørge for at vi er forberedt på de aktivitetene som er planlagt for oss. Synes du vi bør diskutere vår strategi for gruppeprosjektet? Definitivt. Det er viktig at vi alle forstår rollene våre og hva som må gjøres. Jeg foreslår at vi starter med å identifisere hver persons styrker slik at vi kan utnytte dem effektivt. Det er en smart tilnærming. Alle vil føle seg mer engasjerte hvis de spiller etter sine styrker. Og kanskje vi kan sette opp en gruppechat for å holde alle oppdatert gjennom hele prosjektet. Jeg elsker den ideen. Det vil gjøre kommunikasjonen enklere og sikre at ingen føler seg utenfor. I tillegg vil det hjelpe oss å holde oss på sporet med tidsfrister, ansvar. Leksjon 8. Bærekraftige valg. I det siste har jeg sett på selskaper som prioriterer bærekraft i sin praksis. Det er flott. Det er så viktig for bedrifter å vurdere deres miljøpåvirkning. Nøyaktig. Jeg tror at støtte til bærekraftige selskaper kan utgjøre en reell forskjell.
Har du funnet noen merker som skiller seg ut for deg? Ja, det er noen få som fokuserer på miljøvennlige produkter og etiske kilder. Jeg vil gjerne lære mer om dem. Det er alltid godt å ta informerte valg. Vi bør også utforske lokale virksomheter som kan ha bærekraftige tilbud. Absolutt. Å støtte lokalt kan bidra til å styrke fellesskapet samtidig som man er miljøbevisst. Det er utrolig hvordan små endringer i kjøpsvanene våre kan føre til større innvirkning. Leksjon 9. Kreative former. Jeg har tenkt på alle de forskjellige formene vi kan lage med formene våre. Det høres ut som et morsomt prosjekt. Hvilke former vurderer du? Jeg tenkte at vi kunne lage stjerner, hjerter og til og med noen geometriske former for variasjon. Det er gode ideer. Å bruke forskjellige former vil definitivt gjøre kreasjonene våre mer interessante. Og vi kan eksperimentere med farger også, og blande dem kan gi noen unike resultater. Ja, jeg gleder meg til å se hvor levende alt vil bli, spesielt med de riktige fargene. Vi bør også tenke på materialene vi ønsker å bruke til våre former. Godt poeng. Å velge de riktige materialene vil avgjøre det endelige utseendet og følelsen av kreasjonene våre. Jeg er spent på å starte dette prosjektet og se hvilke fantastiske former vi kan komme opp med. Leksjon 10. Trendy badetøy. Jeg har hørt om noen fantastiske butikker i kjøpesentre som selger trendy badetøy. Og det høres spennende ut. Jeg har lett etter en ny badedrakt til den kommende strandturen. Det er en butikk som spesialiserer seg på unike design. Jeg tror du vil elske samlingen deres. Det er akkurat det jeg trenger. Jeg vil ha noe stilig, men likevel behagelig for svømming. I tillegg har de en rekke størrelser, noe som er flott for å finne den perfekte passformen. Det setter jeg pris på. Det er så viktig å støtte merker som passer til alle kroppstyper. Vi bør planlegge en handledag, og prøve forskjellige stiler kan være veldig gøy. Definitivt. Og vi kan hjelpe hverandre med å velge de beste alternativene. Jeg gleder meg til å se hva de siste trendene er. Det er alltid spennende å oppdatere sommergarderoben vår. Leksjon 11. Daglige kostnader. Stor? Hvor mye koster det per dag for våre aktiviteter? Det er rundt $50 per dag, noe som virker rimelig for alt de skal gjøre. Det inkluderer måltider og eventuelle inngangspenger til attraksjoner, ikke sant? Ja, akkurat. Vi vil kunne nyte tiden vår uten å bekymre oss for mye om utgifter. Jeg tror vi bør planlegge måltidene våre på forhånd for å få mest mulig ut av det budsjettet. Det er en smart idé. Vi kan finne noen rimelige, men deilige alternativer rundt omkring. Og kanskje vi til og med kan tilberede noen måltider selv for å spare litt mer. Jeg elsker det. Å lage mat sammen kan være en morsom opplevelse og en fin måte å knytte bånd på. Totalt sett høres det ut som om vi vil ha en fantastisk tid mens vi administrerer kostnadene våre effektivt. Leksjon 12. Miljøvennlig rengjøring. Ja, jeg har prøvd å finne måter å rengjøre uten å skade miljøet. Det er et fantastisk mål. Det er så mange naturlige alternativer vi kan bruke. Jeg har lest om bruk av eddik og natron til forskjellige rengjøringsoppgaver.
Det er gode alternativer. De er effektive og trygge for planeten, noe som er en vinn-vinn. Jeg er også interessert i å utforske biologisk nedbrytbare rengjøringsprodukter. Ja, de kan være et godt valg siden de brytes ned naturlig og ikke forurenser. Vi bør også se på DIY-rengjøringsløsninger, og lage vår egen kan være gøy. Jeg er enig. I tillegg kan vi tilpasse duftene og ingrediensene basert på våre preferanser. Det er så givende å vite at vi tar valg som gagner både hjemmene våre og miljøet. Leksjon 13. Historiske hendelser. Og indianerne ble fredelige, men sendt i 1609 ble Smith skadet i en uventet hendelse. Det høres ut som et betydelig vendepunkt i deres historie. Hva skjedde egentlig? Smith ble skadet under en trefning, og det påvirket forholdet til de lokale stammene dramatisk. Jeg kan forestille meg hvor avgjørende det øyeblikket var for begge involverte sider. Ja, det førte til en endring i dynamikken, og påvirket fremtiden for deres interaksjoner. Historie er så fascinerende. Å forstå disse hendelsene hjelper oss å lære av fortiden. Nøyaktig. Det er viktig å erkjenne hvordan historien former vår nåtid og fremtid. Jeg vil gjerne utforske mer om den perioden og dens innvirkning på samfunnet i dag. La oss finne noen dokumentarer eller bøker som går dypere inn i disse historiske hendelsene. Leksjon 14. Middagsforberedelser. Trenger vi ikke også litt kjøtt til middag? Ja, la oss få litt kylling og kjøttdeig for variasjon i måltidene våre. Det høres bra ut. Vi kan lage en deilig røre eller kanskje noen burgere. Jeg elsker begge ideene. Det vil være fint å ha alternativer for middagsplanene våre. Bør vi også vurdere noen grønnsaker til kjøttet? Absolutt. Friske grønnsaker vil gi smak og næring til måltidene våre. Jeg tenker på paprika og brokkoli, de passer godt til både kylling og biff. Gode valg. I tillegg vil de tilføre en fin farge til rettene våre. Jeg gleder meg til å lage mat sammen og nyte en fantastisk middag fylt med gode smaker. Leksjon 15. Viken-eventyr. Jeg kan ikke tro hvor mange steder vi ønsker å utforske denne helgen. Det kommer til å bli et slikt eventyr. Absolutt. Jeg har gledet meg til å besøke den nye kunstutstillingen i sentrum. Det høres fascinerende ut. Høyre. I tillegg skal matfestivalen i parken ha noen fantastiske lokale retter å prøve. Og jeg kan allerede forestille meg de deilige luktene som svirrer gjennom luften mens vi går rundt. Og vi burde definitivt sjekke ut den skjulte bokhandelen jeg hørte om. Den kan ha noen sjeldne funn. Ja, jeg elsker ideen om å oppdage koselig sted fylt med bøker og kanskje til og med noen unike suvenirer. La oss ikke glemme utendørskonserten som skjer om kvelden. Det vil være en perfekt måte å avslutte dagen på. Det høres utrolig ut. Vi bør planlegge og ta litt mat først, og så dra over til konserten. Avtalt. Jeg gleder meg til å dele alle disse opplevelsene med deg. Det kommer til å bli uforglemmelig. Leksjon 16. Førstegangsopplevelser. Siden det er første gang jeg er her,
vil jeg virkelig sørge for at jeg nyter alt dette stedet har å tilby. Det er en flott tilnærming. Det er alltid spennende å utforske nye steder, men du bør også ta deg god tid. Nøyaktig. Jeg tenkte på å forhandle om en gøde tur for å virkelig forstå historien til området. Det er en smart idé. Å ha en kunnskapsrik guide kan virkelig forbedre opplevelsen. I tillegg kan de ta oss til noen skjulte perler som ikke er i de vanlige reiseguidene. Sikkert. Jeg elsker å oppdage de utenfor allfarvei steder som har sin egen unike sjarm. Og jeg vil fange hvert øyeblikk, så jeg skal ta mange bilder for å huske dette eventyret. Det er ånden. Bilder er en fin måte å gjenoppleve disse opplevelsene lenge etter at de er over. Jeg gleder meg til å dele alle historiene og minnene fra denne turen med venner der hjemme. Leksjon 17. Minnebokser. Hei, har du noen gang laget en minneboks? Jeg synes det er en så vakker måte å beholde kjære gjenstander på. Ja, jeg har en. Den er fylt med sentimentale ting fra forskjellige øyeblikk i livet mitt som betyr mye for meg. Det er fantastisk. Hva slags ting har du der inne? Jeg har gamle brev, billettstumper fra konserter, og til og med noen få bilder som vekker gode minner. De høres ut som dyrebare minnesmerker. Jeg tror jeg vil lage en for meg selv også. Det burde du definitivt. Det er et så personlig prosjekt, og det lar deg reflektere over reisen din. Jeg elsker ideen om å besøke disse minnene når jeg føler meg nostalgisk eller bare vil smile. Det kan være så trøstende å se tilbake på øyeblikkene som formet hvem vi er i dag. Jeg vil at minneboksen min skal fortelle en historie om livet mitt, der hvert element representerer et annet kapittel. Leksjon 18. Kjøresikkerhet. Selvfølgelig må en studentsjåfør fortsatt være veldig forsiktig. Kjøring er et stort ansvar som ikke bør tas lett på. Absolutt. Det er viktig å alltid ha en ekspert eller en lisensiert sjåfør i bilen for veiledning. Det er et godt poeng. Å ha noen erfarne kan virkelig bidra til å bygge selvtillit på veien. I tillegg kan de gi tips om hvordan du håndterer ulike kjøresituasjoner, noe som er uvurderlig. Nøyaktig. Jeg husker at jeg følte meg nervøs under mine første kjøretimer, men det hjalp meg mye å ha en instruktør. Ja, den støtten gjør en enorm forskjell. Alt handler om å øve og bygge ferdighetene dine gradvis. Å lære kjørereglene er viktig for alle, spesielt nye sjåfører. Definitivt. Sikkerhet skal alltid komme først, uansett hvor trygg noen føler seg bak rattet. Jeg tror det er veldig viktig for nye sjåfører å ta seg god tid og ikke forhaste seg. Leksjon 19. Finn veien. Wow, det er imponerende. Fant du veien til slutt, eller trengte du å be om hjelp? Jeg måtte spørre om vei et par ganger, men det var en lærerik opplevelse som jeg satte pris på. Det er flott. Å be om hjelp kan ofte føre til å oppdage nye steder du kanskje ellers ikke ville ha vurdert. Nøyaktig. Noen ganger har lokalbefolkningen de beste tipsene om hvor du skal dra og hva du kan se. Jeg elsker ideen om å få en smak av områdets kultur gjennom samtaler med lokalbefolkningen.
Sikkert. Det kan gjøre at reisen ikke bare handler om destinasjonen, men om opplevelsene underveis. I tillegg er det en god påminnelse om at det er greit å søke hjelp når du føler deg fortapt. Absolutt. Alle har vært der, og de fleste hjelper gjerne med reisene. Jeg tror disse øyeblikkene med usikkerhet faktisk kan føre til noen av de beste historiene. Leksjon 20. Strandavslapping. Der tilbrakte jeg mesteparten av tiden min med å slappe av på stranden og snorkle i det krystallklare vannet. Det høres helt himmelsk ut. Stranden er et perfekt sted å slappe av og få kontakt med naturen. Det er det virkelig. Jeg elsket å flyte i vannet og se de fargerike fiskene svømme under meg. Snorkling høres så spennende ut. Så du noe unikt marint liv under dine eventyr? Ja, jeg så noen livlige korallrev og til og med en havskilpadde som gled grasiøst forbi. Wow, det må ha vært en uforglemmelig opplevelse. Jeg har alltid ønsket å se en havskilpadde på nært hold. Det var det virkelig. Det er noe magisk med å være i vannet og omgitt av slik skjønnhet. Jeg kan tenke meg. Lyden av bølgene og varmen fra solen må ha vært så beroligende. Absolutt. Det er den perfekte måten å lade opp og glemme hverdagens stressfaktorer. Leksjon 21. Se fremover. Jeg gleder meg. Det kommer til å bli en fantastisk dag fylt med morsomme aktiviteter og godt selskap. Jeg kan ikke vente heller. La oss sørge for at vi holder oss til planen vår og nyter hvert øyeblikk sammen. Definitivt. Så ses vi på lørdag klokken 10:30 da, ikke sant? Ja, det er perfekt. Jeg vil telle ned dagene til eventyret vårt begynner. Jeg også. Det er alltid hyggelig å ha noe spennende å se frem til. Absolutt. Planlegging av disse utfluktene gir oss en sjanse til å skape fantastiske minner. Og det er flott å dele disse opplevelsene med venner. Det gjør alt morsommere. Jeg er enig. La oss få mest mulig ut av tiden vår sammen og utforske så mye vi kan. Sikkert. Jeg er ivrig etter å se hvilke overraskelser dagen har i vente for oss. Leksjon 22. 'Praktiske steder'. En praktisk beliggenhet er alltid et stort pluss når du planlegger utflukter. Det gjør alt så mye enklere. Det er kjempebra. Hvordan kom du over dette stedet? Jeg snublet over det mens jeg søkte på nettet etter lokale attraksjoner, og det fanget meg umiddelbart. Det høres ut som du har gjort en god research. Å finne skjulte perler kan virkelig forbedre planene våre. Definitivt. I tillegg betyr det å være nær alt at vi kan maksimere tiden vår på å utforske. Nøyaktig. Jeg elsker å slippe å bekymre meg for lange reisetider når vi er ivrige etter å starte eventyret vårt. Og det er fint å ha fleksibilitet i timeplanen vår. Vi kan legge til flere aktiviteter hvis vi vil. Ja. Den spontaniteten kan føre til noen av de beste opplevelsene. Jeg er spent på å se hva annet som er i nærheten. Det blir moro å utforske. Leksjon 23. Selvuttrykk.
Selvutfoldelse er en så viktig del av livene våre. Det lar oss vise frem vår individualitet. Jeg er helt enig. Å finne måter å uttrykke oss på kan være befriende og tilfredsstillende. Nøyaktig. Enten gjennom kunst, mote eller til og med våre hobbyer, er det en refleksjon av hvem vi er. Ja, og det kan også knytte oss til andre som deler lignende interesser og lidenskaper. Det er sant. Det er utrolig hvordan selvutfoldelse kan fremme fellesskap og forståelse. I tillegg oppmuntrer det til kreativitet, noe som kan føre til nye ideer og perspektiver. Absolutt. Jeg elsker å se hvordan folk uttrykker seg på unike måter. Det er inspirerende. Det er det virkelig. Vi bør feire disse forskjellene og lære av hverandre. Jeg kunne ikke vært mer enig. Å omfavne vår individualitet beriker livene våre og de rundt oss. Leksjon 24. Veibeskrivelse. Unnskyld meg, hvordan kommer jeg meg til biblioteket herfra? Jeg er litt snudd. Ikke noe problem. Bare ta andre til venstre, og gå rett, du ser det på høyre side. Tusen takk. Jeg setter pris på din hjelp. Jeg var bekymret for at jeg aldri ville finne den. Det er min glede. Biblioteket er et flott sted å besøke, spesielt hvis du liker å lese eller studere. Det gjør jeg. Jeg elsker å gå meg vill i bøker og finne nye historier og utforske. Du vil definitivt finne mange flotte ressurser der. Det er et flott sted å lære. Jeg gleder meg til å sjekke det ut. Takk igjen for veibeskrivelsen. Du sparte meg for mye tid. Når som helst. Kos deg med besøket på biblioteket, og god lesing. Jeg vil. Ha en flott dag videre. Leksjon 25. Kulinariske eventyr. Jeg har tenkt mye på å prøve nye oppskrifter i det siste, ettersom det virkelig begeistrer meg å utforske forskjellige retter. Det høres fantastisk ut. Jeg tror at matlaging kan være en fantastisk måte å uttrykke kreativitet på, tror du ikke? Absolutt. Hver rett forteller en historie og lar deg dele en del av deg selv med andre. Og forventningen om å prøve noe nytt kan virkelig få matlaging til å føles som et eventyr, er du ikke enig? Ja, jeg gleder meg til å eksperimentere med smaker og teknikker som jeg aldri har prøvd før. Det er ånden. Har du en spesiell rett i tankene som du ser frem til å lage en dag? Jeg er veldig fascinert av autentisk thailandsk mat. Balansen mellom søtt, surt og krydret er bare fascinerende. Å, det høres deilig ut. Jeg har alltid ønsket å lære å lage en perfekt pad thai. Det er definitivt på listen min. Jeg hørte at hemmeligheten ligger i sausen og friskheten til ingrediensene. Leksjon 26. Dogon Security. Du vet, jeg har tenkt på hvordan hunder kan være så fantastiske følelsesvenner, spesielt når det kommer til sikkerhet. Det er sant. De har en utrolig følelse av bevissthet og kan instinktivt beskytte sine eiere. I tillegg er de lojale og kjærlige, noe som gjør dem til flotte tillegg til enhver familie. Absolutt. Men det er også viktig å vurdere andre sikkerhetstiltak du kan ha på plass, ikke sant? Ja,
En godt avrundet tilnærming til sikkerhet kan virkelig forbedre sjelefreden din. Har du noen spesifikke systemer på plass, som alarmer eller kameraer? Jeg har et sikkerhetskamera, og det er betryggende å vite at jeg kan overvåke hjemmet mitt hvor som helst. Det er smart. Å kombinere teknologi med en hunds naturlige instinkter virker som en vinnestrategi. Nøyaktig. Jeg føler at tilstedeværelsen av en hund gir et ekstra lag med sikkerhet, spesielt når jeg ikke er hjemme. Leksjon 27, lunsj og språk. Jeg synes det er så berikende å tilbringe tid med engelsktalende venner. Det hjelper virkelig med å forbedre språkkunnskapene mine. Det er flott. Å ha samtale med morsmål kan gi deg innsikt som lærebøker ofte går glipp av. Definitivt. Jeg liker lunsjmøtene våre fordi de ikke bare handler om mat, de handler om å koble seg sammen og lære. Nøyaktig. Å dele et måltid skaper en avslappet atmosfære hvor du fritt kan utveksle ideer. Å prøve ut nye retter mens du chatter gjør opplevelsen enda morsommere. Hva er din favorittmat å dele under disse lunsjene? Jeg elsker italiensk mat. Pasta og pizza er alltid en hit, og de vekker interessante samtaler om kultur. Det høres deilig ut. Jeg tror å diskutere mat mens du spiser virkelig kan forbedre opplevelsen. Ja, og det fører ofte til å lære nye fraser og vokabular knyttet til matlaging og servering. Leksjon 28, Garden Glory. Det er noe så tilfredsstillende med å se en hage som er frodig og levende, synes du ikke? Absolutt. En sunn plen og hage kan bringe så mye skjønnhet og ro til et hjem. Jeg elsker hvordan det skaper en innbydende atmosfære, spesielt når jeg arrangerer samlinger utendørs. Ja, og det gir også en flott mulighet til å koble seg til naturen og slappe av. Jeg har brukt mer tid på å stelle hagen min, og det føles givende å se den blomstre. Det er fantastisk. Hva slags planter har du? Jeg har en blanding av blomster og grønnsaker. Hver og en legger til sin unike sjarm og formål. Det høres deilig ut. Jeg tror å dyrke din egen mat er en så tilfredsstillende opplevelse. Det er det virkelig. Det er ingenting som er som smaken av nyplukkede grønnsaker. Leksjon 29, navigere veibeskrivelser. Så når du er fortapt, hva er den beste måten å finne veien på igjen? Jeg pleier å spørre noen om veibeskrivelse. Det er den raskeste måten å komme tilbake på sporet, tror du ikke? Absolutt. Og noen ganger hjelper det å ha et kart eller en GPS tilgjengelig for ekstra veiledning. Ja, men noen ganger trenger du bare ta hensyn til landemerker, spesielt hvis du går. Høyre. Jeg synes det er nyttig å huske viktige punkter, som hvor du skal ta en høyresving ved trafikklysene. Det er en flott strategi. Det handler om å være bevisst på omgivelsene. Nøyaktig. Og hvis du tilfeldigvis går glipp av en sving, er det greit å vite hvordan du omdirigerer deg selv. Definitivt. Å være tilpasningsdyktig er nøkkelen når du navigerer. Du vet aldri hvilke hindringer du kan møte. Det er litt som livet, er det ikke? Noen ganger må du ta uventede vendinger. Leksjon 30, værunderverk. Hei, hvordan er været i dag?
Jeg har hørt at det er sol og varmt, perfekt for en piknik. Ja, det er helt nydelig ute. Dager som dette får meg til å sette så mye mer pris på naturen. Jeg er enig. Det er den ideelle muligheten til å samle noen venner og nyte et måltid utendørs. Definitivt. Det er noe spesielt med å spise i frisk luft, omgitt av grøntområder. Og vi kan spille noen spill etterpå for å få mest mulig ut av dagen. Det høres ut som en eksplosjon. Hva slags mat synes du vi bør ta med? Jeg tror smørbrød og frisk frukt vil være gode valg. De er enkle å pakke og spise. Flott idé. Og kanskje noen forfriskende drinker for å holde oss kjølige i solen? Absolutt. En avkjølt limonade vil være perfekt for en varm dag som denne. Leksjon 31. Konfliktløsning. Det er viktig å ta opp konflikter før de eskalerer, tror du ikke? Absolutt. Åpen kommunikasjon kan ofte forhindre at misforståelser blir til større problemer. Ja, å være proaktiv når det gjelder å diskutere følelser og bekymringer er så viktig i ethvert forhold. Og det bidrar til å bygge tillit, noe som er avgjørende for sunne interaksjoner. Nøyaktig. Noen ganger handler det om å være villig til å lytte og forstå ulike perspektiver. Jeg er enig. Vi bør også være åpne for kompromisser, siden det viser respekt for hverandres synspunkter. Det er et nøkkelpoeng. Å finne felles grunnlag kan ofte føre til bedre løsninger. Ja, og det handler om å jobbe sammen i stedet for mot hverandre. Det gjør oppløsningsprosessen så mye jevnere og mer konstruktiv. Leksjon 32. Kvalitetsklær. Når det kommer til å handle klær, hva synes du om kvaliteten? Det kan virkelig bli truffet eller savnet. Jeg har hatt opplevelser der forventningene ikke møtte virkeligheten. Jeg forstår. Det er derfor jeg alltid leser anmeldelser før jeg kjøper. Smart trekk. Anmeldelser kan gi innsikt som produktbeskrivelsen kanskje ikke dekker. Nøyaktig. Det er som å ha en sniktitt på opplevelsene til andre kunder. Ja, og det hjelper å vite om størrelsen stemmer eller om stoffet holder seg etter vask. Høyre. Jeg foretrekker å investere i noen få kvalitetsstikker i stedet for å kjøpe mange som ikke varer. Det er en klok tilnærming. Kvalitetsklær kan spare penger i det lange løp. I tillegg kan du bruke vellagde klær øke din selvtillit og komfort. Leksjon 33. Veibeskrivelse avmystifisert. Ok, hva skal jeg gjøre hvis jeg trenger å komme meg til sentrum? Bare ta en høyresving ved trafikklysene, så er du på vei. Det høres enkelt nok ut. Er det noe annet jeg bør se etter på ruten? Ja, hold øye med eventuelle veiskilt, de kan veilede deg på veien. Skjønner det. Det er alltid godt å være på vakt når du navigerer gjennom travle gater. Absolutt. I tillegg kan det kjenne de viktigste landemerkene hjelpe deg med å føle deg mer selvsikker. Nøyaktig. Jeg liker å visualisere veien videre, så jeg stoler ikke bare på hukommelsen.
Det er en smart taktikk. Det kan gjøre reisen mindre stressende. Og hvis jeg går glipp av en sving, må jeg bare benytte neste anledning til å snu. Leksjon 34, kulturarv. Jeg reflekterer ofte over betydningen av kultur og arv. Det former virkelig hvem vi er. Jeg er helt enig. Det er viktig å føle seg knyttet til røttene våre og forstå historien vår. Spesielt når du tenker på hvor mangfoldige og rike kulturer kan være over hele kloden. Ja, og jeg føler et ansvar for å sette pris på å bevare denne store fellesarven. Nøyaktig. Det er som å bære en del av våre forfedre med oss uansett hvor vi går. Jeg tror at å dele disse verdiene med andre kan fremme forståelse og respekt. Absolutt. Det er viktig å feire forskjellene våre samtidig som vi finner felles grunnlag. Å diskutere kulturarv kan være en så givende opplevelse, synes du ikke? Definitivt. Det åpner for en dialog som kan føre til dypere sammenhenger. Leksjon 35, Verheos Oos. Du vet, vedlikehold av et lager kan virkelig tappe økonomiske ressurser, spesielt når det gjelder å oppgradere utstyret. Absolutt, og kostnadene kan hope seg opp raskt, noe som gjør det vanskelig for bedrifter å rettferdiggjøre å bruke så mye. Det er sant, spesielt når de må konkurrere med andre flyselskaper som kanskje er mer fokusert på å kutte kostnader. Riktig, og hvis ingen flyselskaper ønsker å investere i forbedringer, kan det føre til alvorlige operasjonelle problemer på sikt. Akkurat, og det er frustrerende fordi disse oppgraderingene er avgjørende for sikkerhet og effektivitet. Definitivt, og uten moderne utstyr, risikerer de å havne bak konkurrentene. Dessuten, jo eldre utstyret blir, desto dyrere blir reparasjonene, noe som skaper en ond sirkel. Ja, og det får deg virkelig til å lure på hvordan noen selskaper klarer å holde seg flytende i et så utfordrende miljø. Det hele handler om strategisk planlegging og sikre at de fordeler midlene sine klokt. Leksjon 36, Treasures i bruktbutikken. Jeg gikk nylig til noen bruktbutikker for å finne unike varer. Det er alltid et eventyr. Det høres spennende ut. Klarte du å finne noen kjoler eller topper som fanget oppmerksomheten din? Ja, jeg fant et par vintagerkjoler som er helt fantastiske. Wow! Vintagerstikker har ofte en slik karakter og kan være virkelig enestående. Nøyaktig. Jeg elsker hvordan hvert stykke har sin egen historie og sjarm. Fant du noe annet interessant mens du var der? Jeg kom også over noen kule tilbehør, som hatter og vesker, som bare skrek til personlighet. Det er kjempebra. Bruksbutikker er flotte for å oppdage unike motefunn uten å tømme banken. Jeg er helt enig. Jeg tror jeg vil gjøre det til en fast del av shoppingrutinen min. Leksjon 37, budsjettvennlige funn. Jeg tror det er avgjørende å finne varer som passer innenfor budsjettet vårt, spesielt når det handler nødvendigheter. Absolutt. Vil du at jeg skal dele lenkene til noen gode tilbud jeg fant? Det ville være veldig nyttig. Ja, vær så snill. Jo flere alternativer vi har, jo bedre beslutninger kan vi ta sammen. Jeg sender det med en gang.
Jeg har funnet noen fantastiske produkter som ikke vil bryte banken. Det høres perfekt ut. Jeg setter pris på at du tar deg tid til å hjelpe meg med dette. Ikke noe problem i det hele tatt. Jeg elsker å finne gode tilbud, det er som en skattejakt for meg. Jeg føler det på samme måte. Dessuten er det alltid hyggelig å spare penger samtidig som vi får det vi trenger. Nøyaktig. La oss holde øye med salg og rabatter mens vi holder på. Definitivt. Jeg er spent på å se hva vi kan oppdage sammen. Leksjon 38. Solnedgang Serenity. Kjøle. Jeg elsker å legge meg på sanden og se solen gå ned. Det er en så fredelig opplevelse. Absolutt. Det er noe magisk med fargene på himmelen når dagen slutter. Ja, de livlige fargetonene av oransje og rosa er rett og slett fantastisk. Jeg er enig. Det er den perfekte tiden for å slappe av og reflektere over dagen. I tillegg bidrar det til en beroligende atmosfæren å høre bølgene slå mot kysten. Definitivt. Det gir et perfekt bakteppe for å slappe av og nyte øyeblikket. Jeg synes vi bør planlegge en strandtur bare for det. Det ville vært så forfriskende. Det høres fantastisk ut. En piknik i solnedgangen på stranden ville være den ideelle måten å avslutte dagen på. Ja. La oss samle litt snacks og drinker for å gjøre det til en minneverdig opplevelse. Leksjon 39. Sunne valg. La oss få litt frukt og grønnsaker for uken. De er avgjørende for et balansert kosthold. Høres bra ut. Hva har du lyst til å ha? Jeg er i humør for noe friskt og knasende. Jeg tenker på å plukke opp noen saftige jordbær og sprø agurker. Gode valg. Jordbær er perfekte til snacks, og agurker er så forfriskende i salater. Nøyaktig. I tillegg kan vi bruke dem i smoothies til en næringsrik frokost. Ja. Jeg elsker å starte dagen med en smoothie fullpakket med ferske ingredienser. Og ikke glem avokado. De er flotte for å lage deilig toast. Absolutt. Avokado toast er en frokoststift for meg. Det er både smakfullt og mettende. La oss lage en liste over alt vi ønsker å kjøpe, slik at vi ikke glemmer noe. Leksjon 40. Treningsrutiner. Hvor lang tid bruker du vanligvis på treningssenteret? Jeg sikter vanligvis på rundt en time. Det høres omtrent riktig ut. Noen ganger vil jeg presse det litt lenger hvis jeg jobber med et bestemt mål. Ja, jeg synes at en time er en god balanse, spesielt når jeg er fokusert og motivert. Absolutt. Det er viktig å få mest mulig ut av den tiden og virkelig utfordre deg selv. Har du en favoritt-treningsrutine du holder deg til? Jeg elsker å blande det sammen med kondisjonstrening og styrketrening. Det holder ting interessant. Det er smart. Jeg fokuserer vanligvis på styrketrening, men ønsker å innlemme mer cardio. Cardio kan virkelig øke energinivået og utholdenheten. Det er verdt å legge til rutinen din. Jeg vil definitivt vurdere det. La oss motivere hverandre til å nå treningsmålene våre. Leksjon 41. Utforske byer. Hva med å besøke en by kjent for sin ikoniske arkitektur og livlige natteliv?
Det høres ut som en utrolig idé. Det er noe spesielt med å oppleve en by etter mørkets frembrudd. Absolutt. Lysene og atmosfæren kan fullstendig forvandle følelsen av et sted. Og ikoniske bygninger ser enda mer imponerende ut om natten. Det er som å gå gjennom et postkort. Ja. I tillegg kan du utforske nye nabolag og prøve lokal mat gjøre det til en uforglemmelig tur. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det handler om å fordype oss i kulturen og stemningen i byen. La oss lage en liste over byer som passer til den beskrivelsen, slik at vi kan begynne å planlegge. Flott idé. Jeg er spent på å se hvilke alternativer vi har for vårt neste eventyr. Jeg også. Det kommer til å bli fantastisk å skape minner i en pulserende by full av liv. Leksjon 42. Åpen kommunikasjon. Og hvis du har spørsmål, spør gjerne. Jeg er her for å hjelpe. Det er så snilt av deg. Åpen kommunikasjon gjør alt så mye enklere. Absolutt. Jeg tror det er viktig for å sikre at alle er på samme side. Ja. Det er også en fin måte å bygge tillit og fremme samarbeid. Definitivt. Jo mer vi kommuniserer, jo jevnere blir prosessen. Jeg er enig. I tillegg lar det oss løse eventuelle bekymringer før det blir større problemer. Nøyaktig. Jeg er alltid åpen for tilbakemeldinger og forslag. Det hjelper meg å forbedre meg. Det er en flott tankegang å ha. Jeg setter pris på din vilje til å delta i åpen dialog. Takk. Sammen kan vi skape et positivt og produktivt miljø. Leksjon 43. Historisk kontekst. Hennes eget hode mot hodet hans ble Smith løslatt og dro tilbake til Shamesdown. Det er litt av en historie. Det er det virkelig. Historien til de tidlige bosetningene er fylt med fascinerende hendelser og karakterer. Absolutt. Det er utrolig å tenke på utfordringene de møtte i disse tider. Ja, og forholdet mellom nybyggere og urfolk var komplekse, ofte tumultariske. Nøyaktig. Å forstå denne dynamikken kan gi oss et klarere bilde av denne epoken. Jeg tror det er viktig å lære av fortiden for å unngå å gjenta de samme feilene. Definitivt. Historien gir verdifull lærdom som vi kan bruke på livene våre i dag. Ja, og det er alltid interessant å utforske hvordan disse hendelsene formet nasjonens fremtid. Jeg vil gjerne dykke dypere inn i noen av disse historiske historiene. Det er så mye å avdekke. Leksjon 44. Historiske utfordringer. Desperat våren 1813 så det ut til at hele provinsen ville falle i kaos, for en turbulent tid. Det fremhever virkelig hvor skjør stabilitet kan være tider med konflikt og endring. Absolutt. Presset må ha vært enormt for både ledere og innbyggere. Ja, å forstå disse historiske sammenhengene hjelper oss å sette pris på kampene våre forfedre står overfor. Nøyaktig. Det er fascinerende å tenke på hvordan disse hendelsene påvirket fremtidige generasjoner. Jeg er enig. Det er en påminnelse om motstandskraften til mennesker i møte med motgang.
Definitivt. Historiske utfordringer fører ofte til betydelige fremskritt og endringer i samfunnet. Ja, og erfaringene fra disse tidene kan fortsatt gi gjenklang hos oss i dag. Jeg tror det er viktig for oss å reflektere over disse hendelsene og deres implikasjoner for livene våre. Leksjon 45. Kreativ frihet. Jeg tror at jo lenger vi trenger å jobbe med noe, desto større innvirkning vil det få totalt sett. Det er et flott perspektiv. Noen ganger lønner det seg virkelig å ta seg tid til å perfeksjonere noe. Absolutt. Å skynde seg gjennom oppgaver kan føre til feil som kan hindre sluttproduktet. Ja. Kreativiteten trives når vi tillater oss selv friheten til å utforske ideer uten press. Nøyaktig. Det er viktig å finne glede i prosessen i stedet for bare å fokusere på sluttresultatet. Jeg kunne ikke vært mer enig. Når vi liker det vi gjør, viser det seg ofte i kvaliteten på arbeidet vårt. Ja, og den entusiasmen kan være smittsom og inspirere andre til å engasjere seg positivt. Definitivt. La oss ha det i bakhodet når vi jobber med prosjektene våre sammen. Sikkert. Jeg er spent på å se hva vi kan skape når vi tar oss tid og har det gøy med det. Leksjon 46. Vinduunderverk. Jeg foretrekker alltid et vindussete når jeg reiser. Det er noe magisk med å se naturen utfolde seg utenfor. Jeg er helt enig. Måten landskapet endrer seg på under en reise er fascinerende, er det ikke? Ja, spesielt når du ser fjell eller elver ovenfra, føles det som om et maleri våkner til live. Nøyaktig. Og du kan se små byer og jorder som du aldri ville lagt merke til fra bakken. Jeg finner meg selv i dagdrømmer om hvordan livet er på de stedene når vi flyr forbi. Og jeg også. Det er fascinerende å tenke på historiene bak disse landskapene og menneskene som bor der. Og når solen går ned, kan fargene på himmelen være fantastiske. Det er den beste delen. Den gylne timen får alt til å se så vakkert ut, nesten surrealistisk. Jeg elsker å fange disse øyeblikkene med kameraet mitt. De er som øyeblikksbilder av minner. Leksjon 47. Fishy Friends. Har du noen gang lagt merke til hvordan gullfisk ser ut til å samhandle med hverandre i tanken deres? Ja. De svømmer i nærheten av hverandre og ser nesten ut til å spille spill, gjør de ikke? Det er som om de har sin egen lille verden, fylt med moro og nysgjerrighet. Jeg vet. Å se dem pile rundt er så underholdende, og det får meg alltid til å smile. De har også så livlige farger. Det er som et levende kunstverk i tanken. Du kan virkelig se personlighetene deres komme gjennom når de svømmer sammen. Nøyaktig. Noen ganger lurer jeg på om de kommuniserer med hverandre på hver sin måte. Det ville vært fascinerende. Se for deg samtalene de kan ha mens de svømmer rundt. Jeg tror de trives i hverandres selskap, akkurat som vi gjør når vi henger. Leksjon 48. Unike opphold. Jeg hadde en unik opplevelse med Airbnb nylig som jeg gjerne vil dele. Og virkelig? Hva gjorde det så spesielt? Vel, vi var i stand til å tilpasse oppholdet vårt fullstendig, fra innredningen til aktivitetene som var planlagt.
Det høres fantastisk ut. Å tilpasse opplevelsen din kan gjøre en stor forskjell. Det gjør det virkelig. Vi følte at vi var i et hjem borte fra hjemmet, noe som gjorde turen enda morsommere. Jeg elsker den ideen. Det er som å ha en skreddersydd ferie for deg. Nøyaktig. I tillegg var verten supervennlig og ga oss gode anbefalinger for lokale steder. Det gir et så personlig preg, det gjør det enda mer spennende å utforske et nytt sted. Ja, og vi fikk møte andre gjester, noe som gjorde at det føltes som et lite fellesskap. Leksjon 49, Shakespeares innflytelse. Visste du at Shakespeare så ut til å ha introdusert mange ord til språket? Ja, det har jeg hørt. Det er fascinerende å tenke på hvordan verkene hans har formet engelsk gjennom århundrene. Nøyaktig. Mange frasers som vi sier i dag stammer fra hans skuespill og sonetter. Absolutt. Hans kreativitet med språk er virkelig bemerkelsesverdig og fortsetter å påvirke forfattere i dag. Jeg tror det å diskutere hans innvirkning kan hjelpe oss å sette pris på rikdommen i det engelske språket. Ja. Det er utrolig å se hvordan språket utvikler seg og tilpasser seg over tid. Jeg vil gjerne utforske noen av hans mindre kjente verk og se hvilke nye uttrykk jeg kan oppdage. Det høres ut som en god idé. La oss dykke ned i poesien og skuespillene hans sammen. Jeg kan ikke vente. Dette vil være en morsom måte å utdype vår forståelse av språk og litteratur. Leksjon 50, effektiv tidsstyring. Jeg har prøvd å administrere tiden min effektivt. Det er viktig å prioritere oppgaver. Absolutt. Å sette prioriteringer bidrar til å sikre at de viktigste oppgavene blir gjort først. Ja. Jeg opplever ofte at å dele opp større prosjekter i mindre deler gjør at de føles mindre overveldende. Det er en smart tilnærming. Den lar deg fokusere på et trinn om gangen og spore fremgangen din. Nøyaktig. Dessuten holder det å feire de små prestasjonene meg motivert til å fortsette. Ja. Jeg tror at å holde seg organisert er nøkkelen til å opprettholde produktiviteten og redusere stress. Jeg jobber med å lage en daglig tidsplan for å hjelpe meg med å holde meg på sporet. Det er en god idé. La oss dele planleggingsteknikkene våre for å hjelpe hverandre med å forbedre seg. Jeg ville elske det. Sammen kan vi finne effektive strategier for å administrere tiden vår bedre.